Hei hei, da skal vi se litt grann på konvertering av formler fra engelsk til andre språk. Og det begynte med var at jeg lette etter en formel som kunne si noe om, altså finne like navn i en tallrekke. Og så fant jeg den formelen her på nettet, og så er det... Det hadde vært utrolig deilig hvis jeg kunne kopiere den her og lime den inn her, og så få formelen på norsk, for da ser jeg jo kommandoene. Og som du ser så har jeg gjort det da. Jeg har testet en del, og ser ut som det fungerer bra. Formelen blir plassert i celle A1, og som du ser her da, så funker jo ikke formelen her. Og i dette tilfellet så er det fordi dette her er en matriseformel. Så hvis jeg huker på den haka der, så ser du at nå får jeg en verdi her. Så når jeg har konvertert formelen, så kan jeg jo gå inn her og myse og jobbe videre med den. Hvis jeg går på nett, så er det jo det aller meste av det jeg finner er jo på engelsk. Men den muligheten jeg har nå da, det er at jeg kan kopiere, og så kan jeg lime inn. Og så ser jeg hva syntaksen er på norsk. Det er noen små utfordringer som jeg ikke har tatt høyde for. Og det er... For eksempel her da, er det en tekstformel. Opps, det var bom. Kopierer jeg den. Og så limer jeg inn den. Og den burde jo gi en fornuftig tekst, som den altså ikke gjør, i cella her. Og da ser du at på den engelskspråklige så bruker de punktum, mens her så bruker vi komma. Så er det en utfordring til, og det er at formelen henviser til celle A1, og det er jo der vi legger formelen vår, så vi får en sirkelreferanse. Så nå funker det. Perfekt er det ikke, men håper det kan være nyttig for deg. Ha det bra!